Politiet opplyser på Twitter at en mann i tidlig 20-årene har kjørt utenfor veien ved Tromsdalen. Mannen skal ha vært alvorlig skadd. De forteller videre at mannen ga inntrykk for å være sterkt beruset og kommer til å bli plassert i sykehuset. Videre blir det informerende dokument fra Statens vegvesen her i Tromsø. I 2021 var det registrert over 2,8 millioner personbiler i Norge. Hver bil har rundt en gjennomsnittlig levealder på 11 år. Alkohol er den største grunnen derimot til at ulykker skjer i trafikken blant unge. Med en promille på 0,2.